Vi er i en tid, nå begynner jeg å snakke sånn veldig stort igjen. Vi er i en tid hvor nå fram mot neste års Eurovision, så må vi bare støtte alle de norske artistene vi har, og ikke starte, i stedet for å starte en borgerkrig nå, så skal vi heller forene oss for å vise Norge fra aller beste side. Når flere hundre millioner skal se på showet neste år. Men du har startet bra da. Og nå har du vist deg, du er fornøyd med resultatet på din CD? Ja, altså det er jo først og fremst et resultat som jeg er fornøyd med, men at folk er fornøyd med, det er jo minst like viktig, for det er jo de som skal høre på dette her. Og jeg kan liksom ikke en musical åpning da, eller konsertstart, det kan man kan alltid forbedre det i løpet av månedene, men CD-en blir sånn som den er. Den blir stående. Det er et dokument for ettertida. Ja. Sånn sett så har du holdt på med den en stund. Altså Alexander har jo vært på Barrat Due i mange, mange år, og alltid vært en person som ønsker mye, og ikke minst formidling har vært veldig viktig for deg. Og jeg synes det var veldig flott å lese det du har skrevet en hilsen til din mor og far, og takke for de øvetimene han har måttet legge inn i sin barndom, mot sin vilje til tider. Men resultatet av, sånn som jeg ser deg, og jeg tror alle ser deg, er at du har hatt en fantastisk skolering egentlig, i det fundamentet du har fått i den klassiske musikken. Nå er det sånn at hvis du skal bli en kjempegod fiolinist, som Alexander er i dag, så er forskning sier at du skal ha akkumulert 7500 øvetimer til 18-årsalder. Og det har altså frem til 18-årsalderen, betyr det da? Faktisk Alexander gjort. Og det gjør at kvaliteten på det du leverer, kanskje også i dette segmentet er annerledes enn det man er vant til. Så eierskapet til musikken, jeg er veldig imponert over faktisk fiolintonen din gjennom CD-en. For den er virkelig fortellende og syngende. Så jeg vet ikke hvordan du ser din egen... Nei, jeg prøver å tenke, og sånn er det jo flere artister som tenker, at man bryr seg ikke om sjanger. Man finner på en melodi, og så ser man hvordan akkompagnement som er best for den melodien. Og så legger man teksten etter det. Eller tekstene mine er jo ikke så varierte da. Jeg har et veldig begrenset vokabular i engelsk. Så det blir jo veldig, men det blir veldig enkelt. Altså jeg skriver for kidsa. Så sånn sett passer jo CD-en også veldig godt. Det er aldri noe kompleks med det. Og derfor tenker jeg liksom ikke om jeg skal bruke sånn vibrato da, som det heter. Eller om jeg skal spille litt sånn folketoneaktig, eller bare lange strøk, eller jeg bryr meg ikke om å ha liksom en rød tråd. Det er viktigere å... Men sånn har det vel alltid vært, egentlig? Ja, det er viktigere å ha hver eneste sang, at man gir hver eneste sang den respekten den fortjener, liksom. Men er det, ja, du gir jo innhold i dine sanger av hva du er. Så den klassiske siden av det, den skinner jo også veldig godt igjennom i platen. Ja, på mange måter, egentlig. Det er jo på Barrat Due så har vi jo tradisjon for å forberede ting veldig, veldig, veldig godt før vi gir ut resultatet. Det er jo sånn som jeg sa i stad, at vi øver jo med et orkester, og så leier man inn den mest kjente dirigenten i Skandinavia, og så øver man i 2-3 uker hardt hver eneste dag for å spille i Grefsen kirke, liksom, på en kveld. Har litt overdrivet. Det er ikke så tungnemme. Men det er nok riktig. Den perfeksjonismen, og derfor jeg tok opp det med de 7500 øvetimene, fordi at du tar med deg en bagasje av musikalsk perfeksjonisme over i denne popverden som er annerledes. Jeg pleier også, det er sikkert feil å si, men altså i våre idoltider så blir man på en måte stjerne først, og så lærer man håndverket etterpå. Og du har jo gått virkelig den logiske andre veien, og sitter med eierskapet på hele ditt produkt. Så jeg er veldig trygg på at du kommer til å ha en
spennende fremtid som kan gå mange retninger. Og fremtiden min jo litt sammenbundet med fremtiden til lytterne mine. Og jeg har jo lyst til å forene folk, da. Jeg har liksom ikke lyst til å splitte mor og sønn og bestemor, men at de heller kan samle seg sammen på sofaen for å høre på CD-en min. Og da må man rett og slett bare drite i den røde tråden, altså. Ja. Og få en god dose av hver eneste forventning som folk har, da, til meg. Og når det så bred aldersgruppe, så det jo det veldig mye ansvar. Men hvis du snakker litt om selve platen. Jeg må si at jeg ble veldig begeistret å høre 13 Horses. Det en fantastisk og vakker Den jeg faktisk mest stolt av. Takk. Det noen som har hørt scenen? Ok, vi driter. Dere har mye å glede dere til. Men jeg må si at det med dramaturgien i CD-en også, fra at du begynner så happy, og går over til det melankolske, og når du kommer til 13 Horses, så får du man får en tåre i øyekroken av å høre på. Så det en fantastisk spenn i det. Men 13 Horses, det altså om 13 hester som får lisen på drukner i havet. En etter en. Og så drukner en etter en, og forlatt. Hvor kommer hvor kommer inspirasjonen til disse forskjellige... Det jo igjen en mix, da. Jeg har jo vært alt for heldig i livet mitt. Jeg har blitt født i Hviterussland, og så kom jeg til Norge, så da har jeg liksom både hviterussiske tungsinne, da, kan man si, og melankolien og nostalgien sånn, blandet med norsk optimisme og hurra-rop. Og da vil jeg prøve å benytte den der at moll og dur, vi kjent med det begrepet? Ja. I Norge så går jo nesten alle sangene i dur. Selv om det en trist sang, så går det veldig ofte i dur. Fordi man skal aldri glemme at livet ellers egentlig ganske fint. Kunne ha vært veldig fint. Ja, mens russiske sanger utelukkende i moll-tonart. Det fordi, altså selv om det handler om hvor forelsket man i kona si, så alt egentlig veldig, veldig trist. Så jeg prøver å liksom mikse alt det der. Og 13 Horses jo den største blandingen av alt, egentlig. Det ender bra, men så ender det ikke bra likevel. Nei, men dere må høre den. Men altså, Fairytale, den har vi hørt. De fleste har vel hørt Fairytale. Den jo også på CD-en. Ja, det noe mer å snakke om den nå, tror jeg? Bakgrunnen kjenner vi jo. Det som jeg synes morsomt at folk har ennå ikke oppdaget, hva den egentlige inspirasjonskilden til Fairytale. Det var ikke Ingrid allikevel. Nei, jo, men så har man jo faktisk folkekarakter i norsk eventyrhistorie. Hun heter... Noen forslag? Hånd opp. Ingen? Huldra. Takk. Se her. Jeg heter Huldra, og hva gjør hun? Jo, hun lokker til seg unge menn, og så for så å forbanne dem til evig tid. Ja. Så det faktisk det som sangen handler om. Du litt forbanna på... Det jo veldig mye jenter her, da.